The former church has still paid us. Yeah.
fy faen, sjekk den. Get the party.
love to believe. We'll be right back.
Goal! Hei og velkommen til siste stoppested og siste samling på denne turen, den fantastiske turen. De aller, aller fleste her har vært med helt fra vi startet I Göteborg. Og mange, og de aller fleste har reist I langt I forveien av Göteborg. Det har vært sinnssykt mye kilometer og opplevelser og bare kamerater, men både kvinnfolk og mannfolk på tur helt fantastisk. Dere har vært ekstremt tålmodige. Og vet dere hva? Det mest tålmodige og det mest fantastiske I hele dette konseptet her, det Alexander. Første gang vi arrangerer, men sånn det. Det bare håper dere har det greit, og vi kan gjøre det igjen. Enjoy! Vi vet jo, det har vært, det og det kommer alltid til å være utfordring med rommet på hotellene med reiser rundt. Fordi at det veldig vanskelig for Alexander å kvalitetssikre hver eneste et rom I disse utenlandske hotellene. I Norge så det gitte standarder, og det masse krav til kjøpslover på som helst. Men nedover her det rock'n'roll. Når Alexander kontakter et hotell, han får sett et rom og to og tre, han sjekker på internett og holder følge med det, holder øya med dem. Men det helt umulig for Alexander å kunne kvalitetssikre at det blir like gode og like rom. Så jeg ber dere innstendig med å være ydmyk I forhold til den vanvittige jobben han egentlig gjør. Og at vi litt tålmodige og senker garden litt grann. Og vi vil jo svært gjerne, og han vil I alle fall svært gjerne, at alle skal ha samme opplevelse på absolutt alt som foregår. Det skal være likt for alle, og han vil så gjerne det. Jeg vet at Alexander, han blør på at alle skal ha samme kvalitet på rom, samme opplevelse på kjøretur og alt dette her. Men det 70 biler på tur I dette her galskapen her. Hva oddsene for at dette skal gå bra? Vi stolt av standarden. Yes, og det har gått vanvittig bra. Vi har kjørt den lille gule bilen I front, en pil overalt. Han klør seg I håret for det at det har blitt forandret noe her og der. Han klarer ikke å kvalitetssikre dette her. Hvis han skulle kvalitetssikre dette her, så måtte vi lagt en helt annen tur med mindre standard, mindre opplevelser, mindre spektakulære ting. Så han har en kapasitet som det overgår alt. Jeg kjenner ingen I hele verden som har den kapasiteten. Han sitter 24-7. Og jobbe med alt dette her, hele forbannet tiden. Nei, nå har jeg bare en katt, så det Ja, men bare se det for dere også. Han jobber, nå skal vi ha en norsk Eurorally-tur. Om ikke lenge. Dette kverner opp I hovedet hans hele tiden, at det skal bli bra. Og allerede til neste år, om ett år, så den turen til neste år ligger klar. Og dette kvernet, det jobber han jo nå med å kvalitetssikre. I skrivende stund så jobber han med at neste års tur skal kvalitetssikres. For det ikke gitt. Det en mann som jobber med dette hele tiden, det Alexander. Hele tiden. Bare...
Okej, jag har en kompis här borta som vill komma upp till mig lite. Där är människa här som frir till varandra och plötsligt så ser det två deltagare och håller varandra i handen. What? Nyförälskade på turen, träffar varandra på turen. Så att det kan jag säga ja. Så ja. Til neste år skal vi ha med en prest og fødestue på turen. Min gode venn Gjøren, han er utrolig hyggelig og festglad og i aller mest positiv betydning. Og veldig engasjert, han er veldig glad i vennene sine og gjør ordet. Han stiller opp på alt. Du slipper en fis, så kommer han. Nå var det ikke meg du skulle ha, det var han. Ja! Fortell! Nei, jeg har ikke forberedt noe tale i hele tatt, for jeg visste ikke at det skulle bli dratt opp. Annet at jeg trodde jeg skulle si et par ord, eller du skulle si et par ord. Ja, sånn lett er det ikke. Alle vet jo hvem Jay Leno er. Jay Leno! Hvis du googler Jay Leno, så står det at han 73 år, han født i 1950. Det stemmer ikke, han her med oss. Og han 50 år i dag. Mer er det ikke å si om fotgjenger Gudleik-klåten. Som kjent skjønner jeg ikke så mye på turen. Jeg har faktisk kjørt for første gang et par etapper i år. Ja, eneste med eksklusiv privatsjåfør i Lambo. Neida. Jeg vet ikke, jeg har som sagt ikke forberedt noe mer, men altså, du en av mine beste kompiser. Vi står igjennom tykt og tynt, og du sa det tidligere da når jeg hoppet i lunsjen. Gjøran, vet du hva jeg tror? Når vi dør, når vi blir gamle, så kommer vi kommer aldri til å kjede oss. Vi har aldri hatt en kjedelig stund. Jeg har ikke mer ord, altså. Alle vet hvem det er. Han har vært med i mange år. Og bli med fremover. Og bli med fremover. Og bli med festen fremover. Nydelig. For jeg kjører i filmen. Takk for med dagen! Så ferdig, finito, vi har nådd målstreken, men vi ses igjen. Det er så klart, det er skrevet i stein, Eurorally-familien, the big family. Så jeg gleder meg så vanvittig til å se deg igjen, alle ihop. Og Alexander, altså, den kapasiteten han har, og så bare sitter der, han skjems. Han sitter der og bare koker nå, for han får oppmerksomhet. Han er helt out, men han skulle hatt en sånn pokal. Ja. Men han kan selvfølgelig ikke, han har ikke plass i bilen. Men bare så det er sagt, vi ses igjen, og tusen hjertelig takk.